Kravpunktet vannbeskyttelse skal bidra til å sikre vannkvaliteten i vann og vassdrag og skape gode levesteder for arter som har naturlig tilhold ved eller i vassdraget. Bestemmelsene om at det skal tas hensyn til vannkvalitet og arter som lever langs vann og vassdrag, er regulert i skogbruksloven, i forskrift om bærekraftig skogbruk og i vannressursloven. Kravpunktet har fokus på at det skal bevares eller utvikles stabile vegetasjonsbelter mot vann, elver og bekker med vannføring hele året. Vi har i dag god kunnskap om at bevaring eller etablering av stabile vegetasjonsbelter langs vann og vassdrag er vesentlig for å sikre god vannkvalitet. I tillegg er kantsonene langs både vassdrag og myrer viktige voksesteder for blåbær og andre karplanter, som gir livsgrunnlag for mange insektsarter. Det gjør at kantsonene er betydningsfulle oppvekstområder for blant annet skogshøns. Kantsonen langs vann, elver og bekker bredere enn 2 meter skal i utgangspunktet være 10-15 meter bred, men den må tilpasses forholdene på stedet og kan varieres innen en og samme kantsone. Vegetasjonstype og terrengform skal være retningsgivende for kantsonens bredde. Den skal være bredest der det er fuktige forhold. Det er av stor betydning å skape stabile flerskiktede kantsoner der det er mulig. Det vil si at den bør spare trær i ulike alder og størrelse, og gjerne trær som har grove kvister og er lite oppkvistet. Dette er ofte stabile trær. Det er også viktig å spare et utvalg av alle treslag som finnes i kantsonen. Trær med stor økonomisk verdi kan hogges når de ikke reduserer kantsonens økologiske funksjon. Der slike trær hogges, er det viktig å unngå skade på markvegetasjonen. Hogstmaskinen bør stå på fastmark utenfor kantsonen når det hogges, og tømmeret må legges slik at lastetraktoren ikke kjører i kantsonen. Langs bekker smalere enn 2 meter skal buskvegetasjon og mindre trær spares for å sikre et vegetasjonsbelte langs bekken. I tillegg kan en med fordel spare livsløpstrær langs de smale bekkene, der det er mulig. Langs denne smale bekken ble lauvtrær og mindre grantrær spart ved siste hogst. Det vil sikre et stabilt og variert vegetasjonsbelte i lang tid. Langs bekker smalere enn 2 meter kan eldre trær hogges, men husk at buskvegetasjon og mindre trær skal spares. Der det er mulig, bør en ved tynning og gjennomhogst lage gode forhold for mindre trær, slik at de kan spares ved neste hogst. Kantsonene langs vann, vassdrag og myrer er svært viktig for vannkvalitet og artsmangfold i skogen. Kravpunktet skal bidra til at vi tar vare på og utvikler disse kvalitetene.